får snu deg unna litt, du, nå som bykar. It's okay. Kids are playing cowboys and Indians. Oh, fyt, helvete! Hva dere? Å, fy faen! Think of your stupid fucking theories. Det er sannsynlig at hun liksom skulle ta seg litt nattmat også, for å ramle oppi i hvert fall. Ingenting. Du skjønner at de bare leker kul. De vet vi mener business, og denne telefonen, den ringer snart til Loverøk. Jeg håper du har rett. Jeg har alltid rett, mann. No violence, ok? Car's brand new. Relax. I'm just gonna talk. The fuckers pulled their guns, if you can believe that. Hey, hey, hey! Is this my surprise? Not exactly. Force. I come back for what's mine. No, no, you're gone. You're talking. Ha!
Hva er det for? Signalpistolen. Jævlig praktisk hvis det er på vidda. What the fuck did you do? It was the hand injury. Oh no, oh, fuck. Guess we should take them out as well. Deus deve, Deus pains. Nunca, bro. Pagalo ganyan marid na mo. The phone on everything. Honestly, I think the police... See, that made the wolf come back. Du trenger ikke å stå der og bryte frem din deilige kukk. Nå slipper du, sier jeg! Nå slipper! Du skal mate seg nesten, kommer du! Where ships come.